si til landstyret når vi møtes om fem minutter. Og når dere ferdig? Hvor lang tid regner du med at det vil ta? Det vet jeg ikke. Det tar noen timer. Noen timer? Ja, det tror jeg nok, for alle skal lese gjennom. Og så er det jo selvfølgelig diskusjoner og sånt som kommer, så det... Det tar den tiden det tar. Fikk du svar på det du lurte på? Og nå blir omringet av hele gjengen. Fikk du svar på det du lurte på? Jeg vil si at det kan være heftig. Fikk du svar på det du lurte på? Gjorde du den? Ja eller nei? Fikk du svar på det du lurte på? Ja eller nei? Vi går til Kjetil Løset nå. Litt roligere hos dere der, forhåpentligvis. Vi hørte Limi, Kjetil. Vi venter på å få koblet opp Kjetil Løset. Og der er du, Kjetil Løset.